tysta skriker för. Men en fotbollsen blir mycket krans och läst på brudens skull. Då jag vaknade upp på morgon så var kingarna på väg. Hade han fått ett kokeboka skulle ju varit mig. Han kingen spelade landskamper i både öst och väst. Och blir fetet och invitet på banketter och fest. Och plocka ett om söndagen när jag sätter radion på. Så blir jag mätt av jubelbruser ifrån snoren stå. Så tar kingan offensiven, då är kingan ditt och datt. Kingan tar på micken, färjan in och kingan ligger bland. Ja, då spikern snackar sån i radio från Sukkerjär. Tänk om kingan kunde göra något av detta hemma hos mig. Men där var de slappa. Och jag blir vakt av och däcka för att klappa. Där må nabon gå med filtöfler i trappa. Fart pappa. Har loften Nicken Johansen å holde seg i form. Så han må'kke bli forstyrra. Jeg må sveve som en ånd. Og hver annen time må jeg måle temperaturen vann. Jeg får ikke dra i snora eller føtte på en kopp. Er det rart jeg er blitt idiot? Nå skal det være stopp. Nå har jeg kjøpt meg fotballutstyr ned hos Del og Storm. Og når jeg nå får trena litt og blir i passe form, så går jeg opp til Johansen når han får et ledig gløtt. Nå skal han få denne senteren, han har sukka etter stønn. Ja, nå skal fru Kingern redde både ekteskap og hjem. Jeg skal takke for den, jeg skal drifte den, jeg skal brotere med hvem. Jeg skal hette den over sidelinja, denne vesle spjern. Gjør motstand, skal jeg ta den i spredt og vippe den opp i her. Han tupp i sure. Han skal bli fanga inn i buret. På direkten sånn alle har de kure. Daven dure. Og prøver seg på obstruksjon, så blir det straffespark. Han skal få seg inn på tverrigeren, og spretter den ut igjen. Skal jeg nikke ned og legge døra på, kan det igjen. Jeg skal hente ut av nettet, han skal få en omgang til. Nå skal nemlig Norges fotballkoner begynne å spille med. Hei, hei, hei! Titlen på Leif Juster-biografien som kom ut i 1990 er hentet fra Juster-klassikeren Fremfor noen. Og ingen kan vel være så sint som Leif Juster. Denne figuren oppsto på 40-tallet, men dukket opp i mange revyer. Jeg har vært oppe nå i den der NRK, i Rikskringkastingen. Ja, og for å få tak i en bestemt mann der oppe som jeg gjerne ville snakke litt med. Det er den mannen som til enhver tid står og sier mot normalt. Eller normalen er. Hva er det den mannen mener med dette her bestandig? La oss for eksempel ta værmeldingene. Hver dag, flere ganger om dagen, står denne mannen og sier noe sånt og sånt. I dag er det falt 3 millimeter nedbør i Oslo siste døgn. Siste 30 døgn er det falt 71 millimeter. Mot normalt 62. Har det falt 71 millimeter nedbør, så har det vel falt 71 millimeter nedbør. Og ikke mot normalt annet enn det som er annet. Dette var det jeg ville komme til bunns i. Så jeg gikk opp i Meteorologisk institutt, ja, oppe på Blindern. Og der har du en masse med målingsapparater og det heter. Og da jeg kom opp der, så sto noen sånne potter der. Og den dagen så lå det 71 millimeter og skvelte opp i en av de potterne. Og ikke mot normalt noe som helst annet enn det som hadde ramlet til. Det er unormale ting her i verden, om ikke den mannen skal gjøre det verre enn det er. Og det, når det gjelder temperaturforholdet, så er det ute på samme måten. Akkurat på samme måten. I Oslo er det nå minus 3 grader. På Tryvasshøgda er det 4,2 mot normal 6,3. Jeg vil vite hvor kaldt det er jeg går ut om hverandre. Nei, Victor Lumbago tar hensyn til, jeg går ikke ut hvis jeg ikke vet hvor kaldt og hvor temperatur det er. Her må jeg 3 forskjellige meldinger på en gang. Jeg bor i Oslo, hva fanken skal jeg på Tryvasshøgda gjøre? Det er kaldere der enn der jeg bor, da. Da er jo holdt meg hjemme, da. Og vet du hva? En gang som jeg var oppe på Røros. Jeg har noen venner og bekjente av meg på Røros, nemlig. Og du, verden hvor kaldt det var der oppe, da. Nei, det var kaldt, det var herlig fløtt meg så kaldt at det. Jeg holdt på å fryse av meg både det ene og det andre der. Det var 36 kuldegrader der oppe. Og så tenkte jeg, nå som jeg er på Røros, skal jeg ta en peiling på den der fysaken i radioen, tenkte jeg.
Og han pleier å nevne Røroser, nemlig. Det er visst det kaldeste stedet i hele verden, det er inntrykket. Så sto jeg på 1830-meldingen, og riktig nok der kom det. På Røros er det nå 36 kuldegrader. Mot normalt 42. Hører du hva jeg sier? Altså, det her holder vi på å fryse ihjel i 36 kuldegrader, og så sier han det normale burde være 42. Ja, dette mannen er jo morder. Han er jo sadist. Jeg har aldri hørt på maken. Og sånn skal vi finne oss i. Det er den mannen jeg skal snakke med. Men han var dessverre ikke der oppe nå. Eller jeg klarte ikke å få fatt i det i alle fall, men jeg skal nok finne den. Og så synes jeg det noen andre der oppe også, som har noe som heter statistiske meldinger. Og det er notoriske usannheter. Simpelthen. Fordi vi kan jo, det er jo offisielle ting, vi kan jo følge med selv. Og her på den dag så hadde han statistisk melding fra kvinneklinikken i Oslo. Ja, og der så det, sier han. I februar måned ble det født 18 pikebarn og 20 guttebarn. Altså til sammen 38 barn. Mot normal 32. Altså, jeg ble så eitrande, sier han på deg der, at jeg gikk opp på kvinneklinikken med en gang. Ja, jeg ville komme til bunns i det der. Og jeg har nemlig en reservelege som jeg kan snakke med der oppe. Og jeg gikk opp til han og sa, la meg få lov å se på unga deres på februar måned her, sa jeg. Og i bare elskverdighet så la han alle unga på en fjær foran meg. Det lå det 38 barn. Lå 38 unge der, men det normale, det skulle vært 32. Var det 6 unormale unge på den fjæra? Eller det var 6 unge som var der, som ikke skulle vært der. Ja, det kan jo gå til at omstendene har vært sånn at de ikke skulle vært der. Men det har ikke den mannen noe med. Det har ikke noe med å blande seg borti. Det har aldri sett på maken. Det er jo til å få fnatt der, skjønner jeg. Men dette var det jeg skulle opp og snakke med disse her om i kringkastingen. Det var ingen av dem til stede. Men jeg skal nok opp. Jeg går opp igjen. Nå er jeg går herfra. Og hvis dere hører sånne meldinger en annen gang, og det kommer et unormalt skrik inn i mikrofonen, så er det jeg som har kommet opp der og veldig fint. Da først er det fritt nordvalget for å være oppe. 60-tallet skulle bli et 10-år horribile for private underholdningsteatret på mange måter. Noe dette programmet vil vise. På januar brøt ut storbrand som satte teatret ut av drift i over et år. Så i en sesong krøp januar under samme hatt med edderkoppen oppe på St. Olavs plass. Sentralteatret måtte legge inn årene etter å ha slitt i lengre tid og ble TV-studio for NRK. Men på midten av 60-tallet satset Leif Juster på musikkspill igjen. Han brakte verdenssensasjonen Stopp verden, jeg vil av til Oslo. Rolf Just Nilsens tolkning av Lillemann ble panegyrisk hyllet av alle kritikerne. Hva for en klovn er jeg? Om jeg forelsket meg, så var det bare i meg selv jeg vandret min egen vei. Hva for en fyr er jeg, et utbrent skall, et liten null som blodig sviktet sine kall. For en klovn er jeg, hva ble mitt liv for meg? En maskerade bare brukt til å forstille seg. Hvis jeg som andre menn fikk ha en annen kjær, da fikk jeg kanskje se hva for en klovn jeg er. Hva
bare løy med kyss og brøt hver eneste i den skog. Hva for et øye man tro er vel det som ikke så det alle andre. Ble mitt liv for meg en maskerade bare brukt til å forstille seg. Hvis jeg som andre menn fikk ha en annen kjær, da fikk jeg kanskje se hva for en klovn jeg gjør. Lystspillet Bare Jatmen med Juster som resepsjonssjef Poppe var en sikker vinner, så også på 60-tallet. Vi skal nå få se en sketsj av Einar Skanke og Bjørn Sand om svenske turister på Feholmen. Litt fordomsfullt kan hende, men det tåler vi. Ja, prisen er 180 kroner per døgn med full pensjon. Og de vil ikke ha pensjon. Bare rummet. Å ja, de koker selv. Ja vel, ja vel, ja. Men nå har ikke vi lagt inn kjøkkenutstyr og komfyrer og sånt på værelsen, altså. Og de har med primus, ja. Og propan. Mini-propan, ja. Ja vel. Og burkår. Burkår også, ja. Med svensk hermetikk. Ja, det er rimelig det. Norske poteter ordner vi kanskje her, altså. Og de har med det også, ja. Ja, da er det jo nesten selvhjulpen, da, alt jeg på å si. Hva skal vi si for et værelse, da, da, uten pensjon? Skal vi si... ...vi lager og putter vann også, da. Jaha. Da blir det en tier vekk der, og da, så da... Da blir det 90 kroner, altså, da. 90 kroner, ja. Og det er for... Ja, men ja, vi må nesten ha noe for dette her, så jeg vet ikke. Hva? Hvordan vil det være om de tar med telt? Ja, det kan vi jo gjøre, men nå har ikke vi teltplass her, altså. Nei, vi driver gjerne litt hotellvirksomhet, vi vet det. Ja, men hva gjør vi da, da? Vi vil jo gjerne yte den service som vi kan også. Jo, jeg har et forslag. Helt nede ved Feholmvannet. Nede i enden av bukten, der har vi en liten mossetatt. Ja, en mossetatt, ja. Jeg vet ikke hva de sier på svensk, men altså en dott med mossa på, altså. Ja, det er akkurat plass til det lille telt der nede, da. Ja, det ligger altså i enden av bukten, så der får de både i bukten og begge endene, så må jeg si det. Ja, nei, da, den kan de få gratis, den. Ja, den ligger utenfor gjerdet, den, sånn det. Og de tar den, ja. Nei, men det var hyggelig, det her, Karlsson. Ja, nei, da skulle det bli gratis på dem alt sammen, da. Ja, det blir med andre ord null norske ører. Så etter kursen å regne, så skulle det kanskje bli en del svenske ører på dem, da, kanskje så. Edderkoppen hadde i flere år slitt med økonomien, og for første gang var ikke bare Jatmen redningen. Ikke minst på grunn av den famøse luksusskatten. En skatt som myndighetene hadde krevd av private underholdningsteatret siden 1916. Folk som drev med revy skulle nærmest straffes økonomisk, mens de såkalt seriøse teatret fikk store beløp i statsstøtte. I 1965 klarte ikke Juster presset lenger, og på grunn av manglende innbetalinger til myndighetene, slo kommunen Edderkoppen konkurs. Juster kunne ha betalt skattene, men han valgte å betale ut skuespillere før kommunen, og tok straffen. Edderkoppens underholdningsnett raknet. At Justers trofaste revyvenner ikke sviktet, viste seg tydelig. Etter konkursen stiftet en del revyentusiaster Edderkoppens venner, og fikk samlet over 200 000 kroner til neste oppsetning. Og i 1966
kom fluer i nettet som altså skulle bli et briste eller bære for Justers livsdrøm. Men når man ser kritikken skjønner man dessverre hvordan det gikk. Likevel unner vi oss et typisk Juster-nummer fra denne siste revyen, fylt av spilleglede og optimisme. Jeg heter Ola Snippel, og jeg kommer fra en gard, som far min likka far sitt, og jeg blir etter far. Her er fjøs og krøtter, og mjelkespann og bøtter, og vi er både grisepurke, geit og ku og sau, og kona mi er bunneie og rund og rau. Oi, jeg er så stolt som en nellik på sterk, det er siste gard i landet vårt som produserer mjelk. Og sødder ut, sødder ei, og sødder eller aller ei. I morgen skinner sola, det er nok for meg. Og jeg er så glad og lykkelig når dyra lokkes hjem om kvelden for å mjelke som morgen klokka fem. Der skirer løkka, og sitta der i møkka, og se den feite mjelka stråle ned i blanke spann. Og det er så kos at jeg kan gå ifra forstand. Det er håmjelk og surmjelk og kultur i papp, men alt er samme søle, tappa ifra samme tapp. Og sødder i, sødder ei, og sødder eller aldri ei. I morgen skinner sola, det er nok for meg. Og du må ikke tro at romantikken er blitt borte her. Nei, erotikken bruser, vi har ikke veterinær. Med reagens i spruten, den jobben klarer stuten. Og grisepurka veit, du har en råna vegg i vegg. Og høna vår får lov til å verpe naturlig egg. Og når det blir mørkt etter møye og mas, så har jeg både bunneie og stampelomatrass. Og da blir det denne reisen. I 1967 tok Einar Skanke over Edderkoppen Teater. Og han valgte fort å bytte navn fra Edderkoppen til ABC-teatret. Einar Skanke og Alfred Næss hadde en flott forretningsidé ved overtagelsen av gamle Edderkoppen. Det skulle mer enn Chat Noir, som også ble drevet av Einar Skanke, være et eksperimentteater. Et sted der unge og eksperimenterende teatergrupper skulle kunne sette opp sine forestillinger uten å risikere å brekke nakken. Og i det første tiåret var det ikke måte på hva som skjedde der. Klubb 7 og en nyskapning fra Det Norske Teater, Bikuben, et eksperiment for ny norsk dramatikk, var de første utleierne. Og masse nye teaterforestillinger dukket opp på Sankt Olavs plass. Og gjennom en stein er det tungt og fly. Her i vår liv og der jordstøv. Der vi er som sønnet er stor forsjon. Skriva liv og kriva. Kriva liv og skriva. Og nå til strid. De som har lært av det gode Gud. Tilgiver dette vår gode hud. Skanke drev nå Chat Noir og ABC-teatret, men i tillegg laget han et plateselskap. Den hadde som ideell idé å ta vare på revykulturarven, og ta opp alt som spiltes for ettertiden. På midten av 70-tallet bygget han ABC-teatret om, og nå ville han selv sette preg på teatret. De første som slapp til etter ombygningen var Ole Paus, Øystein Sunde og Anne-Karine Strøm. Men så i 78 kom Skankes første egenproduksjon, Solstreif. Fire stykker på scenen, Rolf Wesenlund, Kari Simonsen, Anne-Karine Strøm og Ole Paus. En lekende lett kvartett med en ironisk forestilling i slentrende form. Hvis vi kan gi et streif om sol i alt det grå, da har vi fått en sjanse å ta vare på. Men det må gjøres før vi går helt i frø. Og det må gjøres i et trivelig miljø.
Hjertelig velkommen til ABC Teater, mine damer og herrer. Et lite øyeblikk, bare. Var det Dr. Mansholt, så jeg skulle bare... hvorfor si... Hver gang du kommer til spesialist, det irriterer meg, vet du. Hver gang så er det sånn. Unnskyld, kan jeg bare vente et lite øyeblikk? Det er stadig vekk, er akkurat sånn. Tror du ikke folk er på jobben ellers, da? Tror du ikke det? Du bare sett urinprøven der så lenge, så. Ja, kan jeg godt gjøre det. Ja, beklager størrelsen av kingsizen, altså. Det kom av polstreken, det var så deilig å se helt full flaske en gang. Endelig igjen. Men du, hvor blir han der, Dr. Mansholt, da? Skal han bare drive og slappe av innpå deg? Kan ikke du, du søster, høre da? Du er så søt og grei, søster, vet du. Florence Nightingale. Gå og snakk nå med han der, Dr. Firvang. Så sier du at, nei, Dr. Mansholt. Ja, så sier du til han at jeg er kommet og grei. Så hvor er han der, Mansholt, da? Driveren er dårlig, nei, sover det. Nei, hun sitter her og ser på papirene fra deres lege. Det er jeg som er Dr. Mansholt. God dag, Firvang, velkommen hit. Det var hyggelig. Hei, hei, hei. Akkurat. Jeg har som sagt sett litt på papirene her fra Dr. Brefer, og det er greit. Det er bare et par små ting jeg vil kikke litt nærmere på. Ja, nå kom vel det som en slags ugle i mosen ned på meg, altså. Hva mener du da? Jeg tenkte at jeg var ikke klar over at de var dame, altså. Nei, akkurat. Men det er jeg, altså, ikke sant? Ja, for det er jo ikke veldig vanlig at det er kvinneleger på akkurat det mer sånn typiske herresykdommer, husker jeg. Helt vanlig er det kanskje ikke. Det har kanskje hørt om mannlige gynekologer, er det ikke? Ja, det hadde ikke jeg tenkt på. Ja, akkurat. Kunne de så si å hente diagnosestolen og stille dem opp på den der, så skal ja, det gå på det. Ja, du skjønner det at... Oi. Nå gikk det over, gutt. Ja, akkurat. Helt stolen der, vær så billig, koda. Det er sånn, akkurat. Akkurat. Så stiller vi nå på den, så skal vi sette i gang her. Det er ikke helt sammenlignbart, det der, men kan jeg ikke være mannlig gynekolog? Hvis jeg for eksempel var mannlig gynekolog nå, og du var kvinnelig pasient, da er ikke det så gærent for deg, vet du, for damer og sånn, fordi at... Ikke sant? Skjønner du? Nei, skjønner du det? Nei, bare... Ja... Det syns ikke sånn på damer, altså. Nei, vel, ja. If you see what I mean. Jo, jeg skjønner litt hva du mener. Vil du stille dem opp på stolen der, hva snitt, en gang? Så vi får gjort det. Du må ta den benklærne først, naturligvis. Av med buksene. Ja, ellers kan ikke jeg få gjort jobben min, ikke sant? Sånn, ta den buksene da. Oppå her? Ja, naturligvis oppå der, sånn. Ja, det var fint. Nei, jeg gjør ikke det. Nå må det ikke være lettelig, da, Tilvang. Jeg er nødt til å gjøre det. Nei, jeg gjør ikke det. Sånn. Ikke vær idiotisk nå, sånn. Nei, du gjør det. Det er ikke konservativt. Nei, akkurat det. Det er ikke en sak og sånn å gjøre det. Det er bare at jeg står ikke der i bare ripprammen, altså. Nei, jeg gjør ikke. Si meg, Dick. Er de genert, er det det? Genert? Haha! Nå, nei du, frøken. Her skal du få se på gutten. Ja. Bissam, bissam, gamle far. Dyne, trekk og pute var er pakket godt rundt skrotten. Nå er klokken 8. En lang dag er omsider slutt. Din svigerdatter og din gutt har krav på familieliv iblant. Nå er dagen over, alle snille foreldre sover. Bissam, bissam, gamle krok, her er vann og salmebok. Hyrskap opp, vær stille, her kommer en knockout-pille. Du surrer rundt fra dagen gryr. En tussete og plagsom fyr som bryr seg med alt og som lager bråk. Foreldre som er slemme kommer på pleiehjemme. Bissam, bissam, gamle skinn, hold deg fast i puten din og drøm om andre tider. Der gjespet du om sider. Drøm om den gang det var deg som sang en vuggesang for meg. Den stolte far med sitt lille barn. Nå er dagen over. Gud.
gudskelov, han sover. Etter suksessen Solstreif leide en ung teaterentusiast Petter Baanerud ABC for en sesong, og han skapte et nytt begrep oppe på St. Olavs plass, komedieteatret. Trenger du aldri noen som kan få deg til å glemme bekymringene? Jeg vet. Det er klart at jeg som andre mennesker har disse behov for stimulanse en gang imellom. Åh, hva er i veien, gamle Stinas? Nei, det er for så vidt ingenting. Det er... Alt er slutt. Slutt, Billing? Ja, skilsmisse. Lover vi skilles. Hva er det du sier? Skilles? Ja. Nei, hun sa det nå nettopp. Hun sa at hun aldri hadde vært glad i meg, og at hun ikke var det lenger. Sånn det er sånn. Det var veldig fint å få snakket ut med deg om dette. Bare bruk meg, Billy, bare bruk meg. Si meg, Billy. Har du noen gang... Har du noen gang... Har du noen gang... Pling, pling! Din kone? Vært på sykkeltur, min kone? Nei, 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 nei! Har du noen gang... Pling, pling! Har du noe med landbruk å gjøre? Bedropp! Er du fra styr og samling, gutt? Dessverre døde Baanerud før Oslos teaterpublikum fikk totalt utbytte av hans komedietradisjon. Smårevyene florerte. Her et glimt fra Takk bare glad. Sofia og Magnus og jeg. Jeg lysner til en røst. Til klaunen i mitt brøst. Ikke alle elsker eller klaunen med den store røde nesen. Som både bor i deg og med og tar med på lykkens store resen. En lykkelig dag. En lykkelig dag. Høyan Malmø, Gunnelberg, Støv og jeg. Jeg er så himmelens nøyd. Jeg er så himmelens nøyd. Full av frid og frøyd. Så full av frid og frøyd. Jeg elsker alle mennesker, de er kikker. Jeg tykker at de er storskjent. Og Brynjof Andersson, lilla Johansson, storskjent. En kjærlighetsdag. En kjærlighetsdag. Varmatt for syd og syd og Bergman. Bergman og ja! Og så var Einar Skanke i gang igjen med egen revy, Revy 83. Og vi avslutter med ham som hadde sitt gjennombrudd som revykomiker i denne forestillingen. Jeg har jobbet hardt i Oslo City. Jeg har strevd meg både varm og svett. Postetaten har jeg alltid blitt i. På prærien venter folk på sin blankett. Postgiron skal fram. Postgiron skal fram. Og snu i denne bransjen er en skam. Av og til når jeg er fri om kvelda, så tar jeg meg en tur ned og ser på Postgirobygget, landets vakreste bygning. Og det er som det stiger av varm sol inni meg. Og så sier jeg til meg selv, dette bygget, gutten min, har en bygd for å ta imot blanketta dine. En som har jeg sittet der bak skranken, tross av fulle folk og vepna ran. Men alltid har jeg klamret meg til tanken, som har følt meg helt fra første dagen. Postgiron skal fram. Postgiron skal fram. Og snu i denne bransjen
är en skam. Jag hade en jente en gång. Jag jobbade i frimärkeluka. Satt och blunkade med busch och blå som postgir och blanketter. Men en dag så var det slut på morra. Och när det fördömrade budchefen fick draget på. Och nu är det överflyttat till huvudkontoret. Poste restante. När jag sover hem i solnedgången. Mellan skygger på Sankt Olavs plats. Kan du höra den kända sangen? Som jag jublar ut i ensam trass. Postgiron ska fram. Postgiron ska fram. Och nu i denna branschen är en skam. Ja, så ska det låta igen till. En gång till. Ja, det var jättesyn, hur det är. I denna bransch. Och sista program om revyhus Edderkoppen ABC visar vi tisdag om en uke, och då blir det gensyn med bland andra Elsa Lysta, Anne-Marit Jakobsen, Harald Hedesten, Øyvind Blunk och Henke Kolstad.